Da har jeg fyllført en fantastisk uke i Bergen og spilt i Bergen. Og jeg må jo ærlig innrømme at jeg har med meg veldig masse inntrykk, og har lært en del om kaffe. Kaffe er godt. Kaffe må ha. Og du vet jo hva det viktigste er når det gjelder kaffe. Ja, Friele, det vet vel du mer om når det gjelder kaffe enn hva jeg gjør? Ja, Det gjør jeg. Det er jo først og fremst å spyle filteret for å få bort selve papirsmaken. Og det kommer fint med kaffe. Du har jo aldri sett noen krangle over en kopp med kaffe. Har du? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg får det faen ikke ut av hodet.